Hallo. Ok, jeg vet det ser jævlig tett ut nå, men dere vet det fine blonde håret mitt. Det som var gult kvitt. Vel, jeg har tilfeldigvis gjort noe med det i dag. Og da skal dere få se nå. Ok, så jeg skal holde for, og skal dere få se akkurat hvordan det ser ut. Jeg er så redd for at jeg skal få noen leifer eller noe nå, så jeg må bare stryke det litt ned. Ok. Oh my god. Ok. Så håret mitt er mørkt. Det er brunt, eller veldig rødt egentlig. Jeg kan prøve å komme litt over her. Det skal være veldig rødt. Og jeg er helt forelsket i denne fargen her. Jeg har liksom planlagt hårfargen her i 2 år, sånn cirka. Og den ble akkurat sånn som jeg hadde tenkt med det. Jeg vet ikke. Jeg elsker den seriøst. Jeg har gått og tatt på håret mitt hele dag og bare, du skal få ligge her liksom. Seriøst. Jeg var så rød glinsen. Jeg tenkte liksom sånn her, jeg har liksom alltid tenkt sånn, tenk om jeg ikke passet det. Herregud, krise liksom. Men jeg ser ikke at det har vært helt fantastisk fin. Fordi at jeg vet at det er ikke akkurat det her jeg passer best, liksom. Men jeg visste at det her er hylle, så sånn ble det nå. Jeg farget det først brunt. Ja, brunt. Det ble veldig matt og blast. Det ble sånn, først så tok de forpigmentering på sånn, bare masse røde pigmenter, på en måte. De tok masse rødt i håret mitt, så det var sånn oransje. Og oppå det så begynte de liksom å farge. Så da tok de den hårfargen da, først i etterveksten med noe. Det er avansert blandingsforhold, men de hadde en farge her, og så de øynene liksom utover resten av håret. Og det ble flekkete og ikke bra egentlig. Men så tok vi en veldig rød farge, blandet ut med naturfarge til, vanskelig å forklare. Dette er en 5er. Jeg farget det først en 6er. Det er en 5er, det vil si at den er mørkere. Så jeg blandet en 5er. Jeg husker ikke hva akkurat denne fargen heter, men det er 5 og noe. Og den ble blandet med 5-0, som er naturfargen til den ser 5-en på en måte. Så den tok jeg liksom i hele håret, sånn at det på en måte skulle bli ikke for rødt. Så ja. Men jeg har vært ekstremt fornøyd, herregud. Jeg var på sykehuset også i dag, og fikk en sånn fin strek der, for han målte liksom puppene mine, eller liksom herifra gropa, den tingen her på en måte, og så ned til brøstvorten, og på den der nippelen, sier jeg, nippelsen. Det gjorde han. Det var 28 centimeter derfra til nippelsen. 28 centimeter, ja. Skal han flytte brøstvorten min opp 7 centimeter. For jeg får nemlig operasjon. Herregud, jeg gleder meg. Så det blir brystredaksjon. Redaksjon, what the fuck? Bare glem det jeg nettopp sa. Reduksjon, ikke redaksjon. Reduksjon. Det hørtes teit ut. Ok, i hvert fall, jeg skal få de mye minner. Jeg har 75H, og jeg skal ha
Han sa at det var 75C, men en C i min størrelse, det kan være D. Det vet jeg ikke, fordi at det er vanskelig å forklare. Han forklarte det til meg, og de arrene får du det rundt nippelsen, og så litt ned, og så under puppen. Men det blir ikke å vises noe særlig godt. Og de skal på en måte sy stingene på innsida, altså inni, sånn at de skal ikke ta bort noen sting. Og så kan jeg am. Det er jo fantastisk da. Så jeg bare håper det ikke blir noen komplikasjoner eller noe sånn. Så da blir det mest sannsynlig operasjon i januar, tror jeg. Jeg vet ikke, jeg har ikke fått innkallelse, når man sa rundt 4 måneder, liksom 4 til 5 måneder var maks på en måte. Det var normalt, eller ja. Så det kan gå til en det blir mer, det kan gå til en det blir mindre. Det vet jeg ikke nå. Jeg er så glad i hårfarge. I helga skal jeg ha chicken tandoori, og på grunn av at det er veldig dyrt for kylling, så har jeg kjøpt kyllingkjøttdeig. En sånn stor pakke med kyllingkjøttdeig. Og crème fraîche. Og inni der har jeg cottage cheese. Og så har jeg indisk tandoori chicken. Gleder meg veldig til å spise det. Det blir godt. Jeg har ekstremt mye mat. Og Sofie bare, herregud, det er mye mat der over det. Nå må jeg ha mat i kjøleskapet med det. Men jeg skal ta og... Nå ser jeg nesten svart ut. Men ser du det rødskjæret? Herregud. Ok, nå skal jeg dusje, og så skal jeg legge meg. Så snakkes vi i morgen. Ha det!